Drammen har flere av byens innbyggere nettopp gått i fakkeltog mot diskriminering. Det skjer etter at kommunestyret vedtok at de bare ønsket å ta imot ukrainske flyktninger. Og det var mange som ville vise avsky mot vedtaket. Nå er jeg 62 år snart, og jeg har alltid vært stolt av å være fra Drammen. Nå er jeg flau. Drammen sitt rykte har fått seg en støkk. Førre veke vedtok kommunestyret at de ønsket å prioritere bosetting av flyktninger fra Ukraina framfor andre nasjonaliteter. I lys av vedtaket samlet flere hundre drammensere seg i sentrum av byen i kveld for å gå i fakkeltog mot diskriminering. Jeg synes det er flaut at vi framstår på den måten som vi gjør. Og vi er en flerkulturell by. Utrolig masse flotte mennesker og masse ressurser. Det spiller ingen rolle hvor du kommer fra. Mennesker er mennesker. Ja til samhold! Ja til samhold! Da går vi! Blant de som deltok var også Høyre-ordføreren som stemte for vedtaket. Jeg oppfatter at vi går sammen for å si noe om vi samfunnet i Drammen. Det er det jeg går for i dag. Og jeg er blitt oppfordret som ordfører til å holde en appell om vedtak eller hvordan vi skal bygge vi samfunnet i Drammen. Han understreker at han fremleis står for forslaget, men arrangørene av fakkeltoget er glad for at han møtte opp. Grunnen til at vi ønsket å ha ordføreren vår her, er fordi at han, bortsett fra å være en høyrepolitiker, så er han jo innbyggernes leder. Og han er den som skal samle oss.